følelsen av å nettopp ha tatt sitt beste bilde, de mange minnene det har skapt, og de fantastiske og utrolige naturopplevelsene det har gitt meg. Det noen av grunnene til at min drøm å en dag kunne leve av fotografering. I fjor gjennomførte jeg 365-dagersprosjektet. Et prosjekt hvor jeg skulle ta et nytt bilde hver eneste dag i 365 dager. Det var en krevende, men lærerik prosess. For meg bekreftet prosjektet at fotografering noe jeg aldri vil gå lei av. Det å bli fotograf en lang og vanskelig vei å gå. Det krever mye flaks, men flaks sjelden tilfeldig. Så lenge man jobber hardt nok, vil man alltid oppnå den flaksen man trenger. Med hjelp av drømmestipendet ønsker jeg å ta en utdanning innenfor fotografi. En utdanning som kan hjelpe meg et steg videre til å kombinere min lidenskap med mitt levebrød.